Noen som nylig har kjørt? Her er det jo noen som nylig har kjørt, ser du? August! Okay. Kan kjøre opp rundt rota der! Hvor Jon den da? Thank you.
her vi satt oss fast med Jon, Trond siste gang, tror jeg. Ja. Jeg kom over første stokken, jeg, og så spant jeg ut med bakhjulet på andre. Ja, men... Så da gikk jeg over, over styret, og sykkelen sto igjen. Ja. Det ble varm i hvert fall. Ja. Men, jeg tror det er lurt å holde seg... Lenger bortover. Ja, vi jobber oss jo bortover da. Kjører vi ned her, og langs elva, så kommer vi til disse her BV-greiene. Her var det vel disse BV-greiene herfra bortover? Ja, sett på gummistroppen på stoppen. Det er den på stoppen, skyver ned stoppen hele tiden. Da kan du miste balansen, og så... Du har den samme, du også. Ja. Så kjører vi på stoppen her. Skal vi kjøre ned og så bort oppover igjen, langs elva? Ja, men kommer vi opp da? Det var der vi kjørte, vi ser beverne lå, vet du. Jeg husker ikke jeg nå. Yeah.
Du har snakket med mange av kameratene dine bortpå der. Volvo 240-gjengen. Jager som en hersken ild er det. Men helt stor. Samtidig også. Med en tredje plats och Johan Eriksson på en fjärde och på en femte har vi då Tommy Nordin.